Hei, jeg heter Hans Arne Arntzen, og jeg jobber i boklibris.no. Jeg vet at det er mange der ute som synes det er skummelt å handle på internett. De tenker at det er så vanskelig å få returnert, det er så vanskelig å få klagd hvis jeg er misfornøyd. Og det er klart, når du skal kjøpe brukte bøker, så er det kanskje en liten ekstra risiko. Og da skal jeg gi deg en lovnad herved. Hos boklibris.no så skal du aldri være redd for å klage. Det eneste du trenger å gjøre, det er å ringe oss og si at jeg er misfornøyd. Så skal vi ordne resten. Telefonnummeret du skal ringe, det kommer opp på skjermen her nå. Og det kan du alltid ringe. Jeg lover, så sant jeg har tid, så skal jeg ta telefon og svare deg. Og er du misfornøyd, så skal jeg sørge for at du blir fornøyd. Det er en garanti. Boklibris.no. Samme bøker, lavere pris og 100% fornøyde kunder.